Dersom det har vært en fin underkultur og har vært gode forhold og god overvintring, der merker du at du sparer diesel, redskapen går lettere igjennom, det blir et bedre luft, altså det er mer luft i jorda, sånn at du får et større porevolum, både til vann og luft, som er viktig for å få biologien til å fungere bra. Det er også viktig for planteveksten, så kornplantene blir bedre. Ja, nå skal vi ta et lite spadestikk, og så se hvordan det ser ut under her. Her er jo veldig lett jord her da. Lett sandig siltjord. Og det har vært veldig vått i høst, så den ser det at jorda blir egentlig, hun kollapset litt av den grunn. Men likevel, oppe i toppen her så ser du grunnstrukturen, spesielt rundt der røttene til underkulturen er. Her har du fine grunnstrukturer med masse limstoffer på en måte som holder jorda sammen, og ikke forsvinner med alt det regnvannet som kommer. Det er jo nesten sånn syndeflod hver høst nå, så det ser ut til å bli viktig. Hva jeg merker i jorda av forandringer fra vi drev konvensjonelt til vi begynte med det systemet her med underkultur, den er veldig stor. Det som er litt morsomt med underkultur og jordbiologi er det at og jordstruktur er at det er ekstremt ferskvare. Sånn at du kan på en måte endre jorda di veldig fort med å tilføre underkultur blant annet. Da får du aggregatdannelse, du får en mer kjøresterk jord, det blir mindre tungt å kjøre jordarbeid, sparer diesel på det. Dette er litt avhengig av jordart, men summa summarum så vil det nok være sånn for de aller fleste. I den underkulturen som vi bruker så er det en blanding av grasarter og kløver. Og det er viktig å ikke bare ha kløver, for kløver danner ikke noe jordstruktur i seg selv. For å få struktur så må du ha grasarter faktisk. Og det er en kombinasjon gras og kløver som gjør at du får struktur. Derfor er det viktig å ikke bare bruke kløver sånn som vi ser det i produksjon. Når du har underkultur sånn år etter år, sånn som det her, så investerer du egentlig i jordkapitalen. Du bygger jorda opp gradvis, også med mollinnhold og den biten der. Du får en bedre vanninfiltrasjon, du får en bedre vannhusholdningsevne. Begge de tingene ser vi blir viktigere og viktigere nå med ekstremværet som stadig melder seg, både med tørke om våren og for mye vann om høsten. Så begge tingene blir viktigere fremover, og jeg tror det er veldig lurt å tenke at vi ruster også ut landbruksjorda vår, jordbruksjorda, sånn at vi har også en trygg matproduksjon i fremtiden. Det kan vi gjøre blant annet med de tiltakene her. Når vi driver økologisk kornproduksjon, sånn som på gården her, så er underkulturen ganske lik fra gang til gang. Vi trenger ikke tenke noe sånn der kryss på sprøytemiddelbruk, hva som dreper hva og så videre, sånn som mange konvensjonelle må gjøre. Her kan vi bruke den samme diverse underkulturen hvert år. Biologisk sett så får vi mye større suksess på den måten. Fordi at vi kan ha alle plantegruppene representert for å dekke opp alle de ugrasnisjene som hver plantefamilie på en måte kan dekke opp. Når det gjelder støtte til bruk av underkultur, så kan du få det via RMP-ordningen. Da får du både at du ikke har bar jord over vinteren, får støtte for det, og så får du også støtte for å ha grønt kontinuerlig plantedekke over vinteren. Det er jo gode incitamenter for å gjøre det, også økonomisk for dem som synes det er litt hassle. Hvis jeg skal komme med en generell anbefaling til andre bønder, prøv gjerne å ha underkultur. Du kan jo prøve på noe areal først, sånn at du ikke satser med begge beina med en gang, men at du prøver litt og blir litt kjent med det og se hvordan du klarer å avlive det igjen på våren. Og søk gjerne råd fra rådgivere som kan dette her, sånn at de får litt faglig støtte underveis.